heter André, og jeg skal reise alene i dag. Når barnet ditt skal ut og reise alene, er dette det du må huske på når du kommer på flyplassen. Du kan ikke sjekke inn digitalt, men gjennom de manuelle innsjekkingsskrankene. Hei, hei. Når du sjekker inn i skranken, leverer du som skal følge barnet legitimasjon og ferdig utfylt erklæring for barn som reiser alene. I flyselskapets skranke må du også oppgi hvem som skal hente barnet. Det er viktig at den som henter barnet tar med seg legitimasjon og er den samme som står oppført i erklæringsbeviset. Barnet får som regel en mappe av flyselskapet. Denne mappen inneholder viktig reiseinformasjon samt ombordstigningskort og eventuelt pass. Det er den til deg. Tusen takk. Barnet må bære mappen synlig under hele reisen. Du som skal levere barnet får også et ledsagerbevis, slik at du kan følge barnet helt fram til gate. Men det er kun én foresatt som kan følge barnet. Ved gate er det flyselskapet som tar over. Dokumentene blir sjekket, og barnet blir fulgt ombord og passet på helt til junior blir hentet ved ankomst. Ha det! Hvis barn som reiser alene må skifte fly, blir de ledsaget av flyselskapet. Men husk at disse reglene kan variere fra flyselskap til flyselskap, særlig på alder. Så sjekk alltid med flyselskapet hvilke regler som gjelder for din reise. God tur!